Etter tre uker av ekspedisjonen er det helt naturlig at hjemlengselen merkes for deltakerne på Tenga. Det var en ekkel følelse inne der. Ikke noe brev, ikke noe livstegn, ikke noe... De har det jo sannsynligvis bra, da. Det er mulig at hjemlengselen gir Lag Sør ekstra styrke i neste kappeslid. For da de får vite at premien er en telefonsamtale hjem, utklasser de Lag Nord i labyrintspillet. Allikevel er det ikke alle som får dekket behovet for å snakke med noen hjemme. Og det er jo typisk når jeg ringer, så er det jo ingen hjemme. Men vi har det bra, og vi klarer oss, og vi er jævlig sultne. Men jeg skal holde ut hele veien. Det er etter hvert Lag Nord som sliter mest med motsetningsforhold og indre misnøye. Også denne gangen har Emil klare meninger før Robinson-kampen om hva som bør skje. Det gjør ikke noe med noe om vi taper. Jeg må ha en til ut fra laget, som lager litt uhygge. Og det er Andreas. Lag Nord taper sin andre Robinson-kamp på rad, og må nå forberede seg på et nytt øyråd. Jeg vil bare si at den personen jeg stemmer på liker jeg veldig godt. Altså, vi er faen meg nærme. I mellomtiden legger Lag Sør planer for hva som skal skje når lagene blir slått sammen. Så planen er i all enkelthet å kvitte oss med tre stykker fra Lag Nord så fort som mulig. Sånn at vi kan komme i flertall. I det siste øyrådet før sammenslåingen blir det igjen som Emil ønsket. Står det Andreas? Ja. Jeg gir den til deg nå, sted. Andreas forlater Tenga, uvitende om at Christer vet hva som foregår i Lag Nord. I forrige programmet så fikk jeg mistanke om at deltakerne i Lag Nord hadde litt mer mat i leiren enn de skulle. Så når de var i øyrådet så fikk jeg gjennomsøkt leiren dem, så da fant jeg blant annet to sånne poser med ris, flere poser med kaffe og også en del pakker med kjeks. Det ble også funnet to papirer under en av deltakernes skosoller. Det ene arket er en håndskrevet regning for varer som er bestilt, skrevet under av Freda, den lokale kjentmannen som Lag Nord fikk på besøk for tre programmer siden. På denne lappen så står det blant annet 10 kilo ris, 5 kilo sukker, sigaretter, sigarer, kaffe, kjeks og frukt. Det andre arket er en beskrivelse av hvordan handelen skal utføres. Det står blant annet at det er betalt 100 amerikanske dollar, og at det resterende beløpet skal betales i land. Dette tyder på at Lag Nord har brutt Robinsons reglement og fått smuglet varer inn i leiren. Kvelden etter øyrådet så dro jeg til Nordleiren for å konfrontere dem med saken. Tre ganger så stor som min er, ikke sant? Hei. God kveld. Hei. God kveld. Jaha, kommer du å være med deg her? Det var så hyggelig ut her. Koser oss igjen. Vi lurer sikkert fælt på hvorfor jeg er her nå. Ja. Ja. Jeg vet at dere jukser. Lag Nord jukser. Jeg hadde noen vakter som var sendt ut i leiren her før øyrådet, eller mens øyrådet pågikk i dag. Og da ble det funnet en del mat som ikke tilhørte leiren, som dere har fått på ulovlig vis. Det er tre her som ikke vet om det. Hvem er det? Det er Linda og Therese og Emil. Vi har visst om, Line og jeg, vi har visst om det siden Nils, den dagen Nils ble stemt hjem. Og vi føler oss veldig lurt av den personen som ble sendt hjem i dag. Vi føler at vi har blitt misbrukt. Sånne små tinnsoldater som skal utføre ting og tang. Kan dere fortelle meg hva som har skjedd? Hvordan dere har fått tak i maten? Jeg vet ikke hvordan det... Dere må vite hvor det kommer fra. Andreas. Andreas har kommet med det. Så det er Andreas som... Jeg vet ikke hvor han har fått det.
Vi hadde en kar som var og besøkte oss, en malaysisk kar som skulle hjelpe oss å jakte litt og vise oss hvordan vi fisket på øya og sånn. Og han virket da veldig troverdig, og vi spurte han litt om han kanskje kunne hjelpe oss å formidle litt matvarer, for vi hadde det ganske tøft og det var lite mat. Og ja, det kunne han kanskje få til da, og vi ga han bare muntlig en liten sånn ønskeliste om at det hadde vært godt med sigaretter og sigar, dominikanske eller Havana-sigarer ville jeg ha da. Og han skulle ordne det, sa han. Vi vet ikke hvor han har fått, hvor hva han har fått, og det er han som har fått det inn til oss. Og det er helt idiotisk at vi tre tinnsoldatene har gått med eller klart å blitt lurt inn på det. Vi føler oss så forferdelig. Det er helt klump i halsen og pyton. Det er faktisk sånn at det er ikke noen forskjell på oss fire. Vi var like keen og gira på det alle sammen. Det var ikke noen som ledet operasjonen. Og da har alle fått noe mer ris da, og poteter. Sendte han Walter ut for å hente tapioka. Er det derfor vi har mer mat? Jeg trodde vi var flinke å rasjonere. Ja, vi har vært veldig flinke til å rasjonere, men det har vært mer ris i kjelen enn det vi har. Det har liksom vokst, det har vært fylt på. Jeg vet ikke hvem som har fylt på, men jeg er i hvert fall uskyldig der. Men allikevel så er jeg skyldig at jeg har visst at det har vært mer mat enn det vi egentlig skulle ha hatt. Risen fortalte vi at når vi blandet opp i palmeblad, så økte volumet på risen med 1/3, sånn at risen ble drygere. Og de kjøpte, vet du. Ai, ai, ai. Så alle hadde glede av den lille handelen vår da. Det er snakk om penger. Jeg vet at dere har finansiert dette her. Er det mer penger igjen her nå? Penger? Hæ? Ja. Så hvis det er mer penger, så tar jeg det gjerne mot nå. Jeg kan si det slik at jeg viste Andreas at jeg hadde noen penger. Jeg hadde aldri noen hensikt til å bruke det. Og så har jeg vasket buksene mine, og de er forsvunnet. $105. Så er det ikke mer penger enn deg? Jeg har i hvert fall ikke noe. Ingen andre? Men det er en feil. Altså, jeg har en innerlomme buksa. Så det er ikke noe som jeg hadde tenkt å ta med meg i utgangspunktet. Jeg har alltid penger der når jeg reiser, i tilfelle man blir robba. Så hva skal man bruke penger til? Dollar i tillegg. Det som er dumt med dette her også for dere, er at dere må få en straff for dette. Ja. Men vi vil ikke at de tre som ikke har visst om det, de er uskyldige. Ja. Det som er greia er at dette her er en lagstraff, så hvem som har gjort hva, det er egentlig ikke så veldig interessant for meg. Så det får dere eventuelt ta på kammerset etterpå. Men jeg skal i hvert fall begynne, Walter, med å få tilbake lykkeamuletten, for den synes jeg ikke du har fortjent. Så får vi tingene av dere. Er det litt sånn feigt dette her da? Tenk på det andre laget, og de sliter for å få tak i mat. Det er jeg som ikke engang liker kaffe. Han så jævlig inn i det. To kopper kaffe, og så tror han at han så vel for seg at det kanskje var en måte å kjøpe oss på. Med bare et par poser med kaffe, i mitt tilfelle. Det er helt forferdelig. Men det at jeg stemte Linda i dag, Det står jeg ved, og det har jeg gjort faktisk fra andre eller tredje dagen. Så har jeg ment at hun var det svakeste leddet i gruppa her. Jeg har ikke latt meg kjøpe på det viset der. Men det var det med straff da. Det er greit, nå har jeg tatt lykkeamuletten din, Walter. I tillegg til det så kommer hele det gamle lag Sør til å bli immune under det neste øyrådet. Så en av dere som sitter her skal hjem. Hvordan dere vil løse dette her med hvem som har gjort hva, det får dere ha en egen prat om. Ok, da går jeg tilbake. Så får dere tenke på det gjerne dere har gjort. Ok. Ha det bra. Ha det bra.
føler meg skikkelig ussel. Jeg tenker på sånn at de har immunitet og sånn. Jeg synes egentlig at jeg kan melde meg frivillig til å bli stemt den neste gang. Så. Nei, det skal du ikke. Her skal det stemmes til. Det bør jo være en av oss tre som har vært med på det. For jeg føler meg skikkelig. At det skal gå utover dere tre som ikke har hatt anelse. Bare. Jeg føler i hvert fall at jeg har ansvar for min egen handling og min egen dumhet og utrolig svakhet. En ting er sikkert. Du har ikke noe rett til å kalle meg det svakeste leddet. Det som jeg tenker på da, i den forbindelse der, det er akkurat med hensyn til det å overleve på, denne på øya, eller på den første og denne øya. Det er sånn jeg tenker da. Akkurat når det gjelder sånne ting, så er det hvertfall noe bedre å se. Du har rett til å grepse tilbake. Ja, ja. Du må bare glasse tilbake, men jeg har også rett til å fortelle hva jeg mener. Ja, du har forklart deg veldig godt og tydelig, du, til Christer. Og, så det skal du få lov til å ha. Jeg er skikkelig flad på vår egen gang. Jeg er skikkelig flad. Uffa meg. Og det er klart for sammenslåing. Lag Sør ligger akkurat nå og sover, og snart vil de få seg en skikkelig overraskelse. Kommer Christer. Åh! Hello. Hallo. Jeg tok Lag Nord i juksing i går. Oi. De har fått tak i mat som de ikke har lov til. Så de har fått en straff nå. De har blitt fratatt lykkeamuletten til Walter. Og i tillegg til det så har alle dere nå immunitet i det neste høyrådet. Dere skal få hver deres lykkeamulett. Jeg vet ikke, Truls har den, så du holder med igjen. Skal du få? Den var din. En annen ting er at nå begynner sammenslåingen. Nå har dere ett kvarter på dere å pakke alt dere har. Så går båten til den nye stranda dere skal bo. La risen bare stå og koke. Ja. Skal du ha på deg? God morgen. Nå begynner sammenslåingen. I løpet av ett kvarter nå, så skal dere ha pakket alle sakene deres. Og så skal dere være klare i den båten som ligger ved stranda der borte. Du, vi har jo noe mat da. Hva gjør du her? Ekspedisjonen forflytter seg nå til Mensirip. Mensirip er en vakker øy bestående av to melhvite sandstrender, frodig jungel og massive klippeformasjoner. Her skal ekspedisjonen samles til én gruppe, og fra nå av er alle kappestrider og Robinson-kamper individuelle. Det vil si at det bare er én deltaker som kan sikre seg immunitet foran øyrådene. De fire som holder ut lengst her på Mensirip er garantert en premie på 25 000 kroner hver.
Og de som fra nå blir stemt ut vil helt til slutt samles I et siste øyråd for å avgjøre hvem som blir årets Robinson. God dag, kjære venner. God dag. Dere kan begynne med å ta dere t-skjortene. Det jul, kan jeg ta den? Du tar den, ja. Ikke lukt på den. Nei, jeg skal prøve å unngå det. Tusen takk. Vær så god. Ja, å, så ren! Helt ren. Ja. Blå så min farge. Fra nå det ikke noe mer som heter Lag Nord eller Lag Sør. Robinson-ekspedisjonen nå inne I en helt ny fase, hvor det alle mot alle. Fra nå dere helt alene. Dere kan ikke gjemme dere bak noe lag, og alt dere gjør går utover dere selv. Robinson-ekspedisjonen etter pausen. Så dumme vi ikke. Dette har de vært med på, og de har holdt det skjult for Emil, Linda og Therese. Vi vant jo en premie, hvor det var en Friday som kom og viste oss liv og røre, med planter og trær og litt fiskemetoder og litt sånne ting. Og så den samme kvelden så satt vi og pratet litt rann. Og jeg tror han Andreas begynte å snakke om muligheter å svømme ut til en båt og få tak I mat og sånne ting. Og så viser det seg da... Altså, de går ut ifra at det Andreas som har gitt beskjed etter at han ble stemt ut. Men det jeg liksom reagerer litt på at I hvert fall spesielt Nina da, føler seg lurt på en måte. Så dumme vi ikke. Dette har de vært med på, og de har holdt det skjult for Emil, Linda og Therese. Det lukter vondt av det, altså. De vet mye mer enn det de har sagt. Og de skylder på Andreas. Ja, vi har jo tapt, selvfølgelig. Ikke sant? Nå har jo dere immunitet, og vi må velge en av oss tre som skal reise hjem, som har vært så dumme amatører. Hvorfor må dere det? Det rettferdig mot resten av laget, og vi kan jo ikke stemme noen av dere. Så vi må velge en av oss tre som skal hjem. Men de har sagt seg villige til å si at vi tre kan egentlig få lov å velge hvem ut av de tre som skal ut. Det en veldig vanskelig oppgave for all del. Men bare det å si det, det synes jeg utrolig bra. Det stort gjort. Ja, jeg synes det kjempestort gjort. Og forresten, jeg hadde penger I lomma, jeg. Det tror vi veldig viktig. Jo. Jeg hadde 105 dollar. Jeg har noen sånne fjellrevenbokser med sånn lomme på innsiden. Ja, og den hadde ikke jeg tatt ut når vi skulle pakke sekken, og ble ikke funnet. Så det viste jeg frem etter noen dager når jeg fant den på innerlomma. Det sånn lomme som jeg alltid har noe penger I, som jeg ikke tenkte på når vi skulle komme. Men de forsvant I vasken. Men fra det ene til det andre, kanskje vi skal prøve å få bygd noe hytte og sånt I dag? Først må vi ha en liten befaring og se hvor vi skal sette opp denne greia med. Hæ? Ananas også? Ananas! Nei, gud! Den må bli litt større. Det en tapioca? Nei! Ja! Åh, det superdig! Ja, for det første så tror jeg det kommer til å gi litt ekstra liv for vinden når den som regel kommer derifra. Og vi har alle buskene der, så det hjelper jo litt på, så slipper vi oss å tenke så veldig mye på at taket blåser av. Skygge. Le. Le for vind. Det eneste som minus, det jo de her kokosnøttene som vi har. Det vi kan gjøre, er altså ta ned den baden der. Ja, at vi hogger litt på den, ja. Hogger den baden. Hogger ned?
synes denne øya her er helt fantastisk i forhold til den gamle. Det her er jo skikkelig paradisøy, sånn som man har forestilt seg at det skulle være. Jeg synes Tenga er finere enn denne øya her. Tenga har en mye finere bunn eller mye finere bademuligheter. Og det gjør vi veldig mye. Og var... Jeg likte Tenga. Men jeg synes det er helt greit. Her er det mye mer mat. Strandene er liksom helt kryddhvit og masse fine skjell. Og vi hadde fin strand der vi var, men det var ikke helt sånn drømmeplass. Liksom, det ble mye stein. Men her synes jeg det er helt, helt flott. Her kan jeg godt være lenge. Og endelig komme sammen med Nord igjen, det synes jeg er kjempebra. Vi hører nye stemmer, vi ser nye fjes, som er ganske ålreit på en ødøy. Jeg tror vi kommer til å fungere veldig godt alle sammen. Vi er overtallet jenter her, så det er sikkert fare for at det blir noen gruppering etter hvert, men det får vi ta som det kommer. Det er nå spillet begynner. Det er nå det blir spennende. Det er nå kampen om stemmene begynner. Det finnes noen høner på øya. Jeg er litt usikker på hvor mange det er. Jeg mener det er to. Jeg husker ikke akkurat hvem det var som først oppdaget det, men det tusla i hvert fall i graset oppi her. Det var vel kanskje enten Truls eller Emil. Det var et skreket høne da, vet du. Walter? Tydelig det at de har lite å leve av her, så det, jeg tror ikke det skal bli noe problem å fange dem. Jeg lurer på om det er noen andre dyr enn de der to kyllingene nå, skjønner du? Det var et eller annet stort dyr som var krafsa i en av de buskene her i sted, men den er forsvunnet. Hello, girls! Hei! No, to høner! Hørte vi noen høner? Ja, men vi klarte ikke å fange dem. Vi må være litt flere, tror jeg, for å kunne få remme dem inn. Å, det blir til med vind. Det er jo ganske mykt da, faktisk, i forhold til det vi har logget i før. Har du det? Åh! Det her var jo digg. Mm. Ligge her og se på stjernene. Sånn. Der duger trøya for meg. I dag har det jo vært kjempefin stemning, synes nå jeg i hvert fall. Selv om liksom det ligger og ulmer det som skjedde i går da, og Line er litt trist. Og jeg er sikker på at Walter og Nina også har liksom kunne ha vært litt annerledes, hadde det ikke vært for at de har i bakhevet. Nina, det er så tydelig, det der med Nina, jeg legger merke til det hele tiden. Ja. Så hun, de bærer nok preg over at en av de tre skal ut neste gang. I dag skal deltakerne ta seg gjennom en hinderløype mens de balanserer en kokosnøtt på hodet og holder en annen kokosnøtt i hånda. For at det skal være mulig å balansere den nøtta her på hodet, så skal de få lov å benytte seg av denne ringen her som hjelpemiddel. Så fort en nøtt detter i bakken, så er deltakerne ute. Det er klart for en ny kappestrid. Da kan dere få lov å lade
ringen deres. Alle klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Da har vi en vinner. Gratulerer, Marte. Skal vi gå opp og ha premieutdeling her? Du har balansert nøtter før, du. Nei, jeg har ikke det. Ja, her er seierspallen. Er du spent nå? Ja, jeg er spent. Vi får se hva dette er for noe, da. Oi, oi. Hva er det i skrin? Har du noen formening om hva det kan være for noe? Jeg har ikke peil. Ok. Kjenner du en ny? Ja. Du skal nå få 5 minutter på deg, og så skal du få lov å velge en av disse her tilbake til ekspedisjonen. Du har nå en kjempemulighet til å få tilbake en som du kanskje kan dra litt nytte av senere. Så du får ta deg god tid. Tenk hvis det er sjokolade. Du kan se litt til på dem, så kanskje du frisker opp noen gamle minner. Ikke tenke mer? Nei, jo. Da kan jeg altså si før du bestemmer deg, så dette her skal være vår hemmelighet. Ok. Så det skal ingen få vite om. Mm-hmm. Så vil jeg at du skal forklare hvorfor du stemmer som du gjør også. Nå? Mm. Jeg stemmer faktisk mest etter hjertet. Mm. For dette er en person som jeg satte pris på, som jeg likte veldig godt. En behagelig person å være. Kan du peke? Hva har du vunnet? Nei, jeg kan ikke si. Kan jeg spørre hvor mange valgalternativer du har, uten å si hva det var for noe? Nei. Okay. Først så ble jeg jo kjempeglad når jeg vant konkurransen. Og mens jeg liksom sto der, så sa Christer at det er en kjempepremie, liksom. Så jeg gleder meg enda mer. Så da, når jeg fikk vite hva premien var, så ble jeg ultra skuffet. Men vi må snakke til premien til Marte. Jeg dør av nysgjerrighet, altså. Hvis jeg ikke vinter det nå, så bare sprekker. Vi har ikke fått vite noen ting. Vi har ikke fått lov å si noe. Så jeg får ikke sove i natt. Jeg vet ikke hva premien er. Det irriterer meg. Så jeg blir ordentlig sur. Kom og fortell meg hva premien er. Nå. En melkesjokolade til hver av deltakerne. Alle sa jo de var nysgjerrig og lurte på om det var det eller det. Eller... Altså, men jeg bare sa det at dere får helt sikkert vite det. Så vær så snill og ikke mas på meg. Men hun så ikke helt fornøyd ut av vant. Det så ut som hun måtte velge et eller annet. Men hun var liksom ikke overlykkelig. Nå hadde jeg litt vondt i magen også, så det kan enda være det som gjorde at det ikke var så ekstraordinært og morsomt å vinne. Altså, når jeg sa det at jeg var litt dårlig,
og at det kanskje var menstruasjonssmerte. Så kom Therese og sa at hun kunne ta litt fotsoneterapi på meg. Og det har jeg aldri prøvd, så det tenkte jeg at det går an å prøve. Det kjennes jo som du sitter der, ja. Det tenker jeg. Funker det, virker det inn, altså? Mm. Akkurat det med eggløsning er så innmari tydelig på foten, det kjennes som du tar på en fyrstikk. Ja. Når det er eggløsning, eller når det er menssmerter. Ta litt på den andre og sette den. Jeg var nødt til å legge meg ned på litt og hente meg inn igjen. Og så rundt meg, og alle gjorde det samme. De satt bort med bålplassen og gjorde ingenting. Jeg så slapp det av. Det ble jeg litt forbannet på, fordi at det var hyttebygging på gang. Og det var ingen som løftet en fing. Men når jeg kom meg litt, så snakket jeg med Emil og Truls, og fant ut at vi må rett og slett forandre prosjektet litt. Jeg vil tippe at vi har ca. 20 dager igjen. Ikke det engang, vi har 19 dager igjen. Og hva er vitsen med å jobbe seg ihjel på de dagene? Er ikke det bedre at vi kanskje nyter det, og så koser oss litt, og prøver å få tak i mat? Ja. Så lage en gapahug som akkurat står nok til bagasje. Vi går bort, og så har vi sånn town meeting. Det synes jeg vi skal. Vi gjør det. Ja, vi gjør det. For det vi kan gjøre da. Robinson-ekspedisjonen etter pausen. Det er ikke bare derfor jeg kom hit. Jeg har en overraskelse til dere. Vi snakker i hvert fall på vegne av Marte og Emil. Og deg. Og meg, selvfølgelig. Vi er for det å ikke bygge hytte. Grunnen til det er at for det første så har vi ikke energi. For det andre så er jeg tydelig på at vi får så veldig mye mer energi. Det vi tenkte på da, på det treet som er borte på stranda her, der stikker det en grein ut. Da kan vi lage en dobbelt gapahuk, som vi kan bruke til å ha bagasje i, og hvor vi kan sitte tett i tett når det regner. Og ellers så har vi steder hvor vi kan sove der vi vil sove selv. Hører det genialt ut? Ja. Så slipper vi med gulv og det driter der. Så får vi heller bare ligge på sånn. Selvfølgelig, hvis det er noen som, altså, er det noen som har noe argument imot, nei, men da er vi... Det var gjesten. Vi snakket om det. Ja, for det har vi knapt 19 dager igjen. Nå sitter vi her. Emil, vi orker vi nå. Vi hjelper til. Walter og Line og Nina var med på jukse, så altså, egentlig nå, så jeg syns bare synd på dem. Altså, det er ikke noe godt å bli tatt med buksa ned, for å si det sånn, og bli stilt til retten sånn som de må. Men det er heller ikke noe gøy å være en av bødlene som skal bestemme hvem av dem som må gå hjem, liksom. I hvert fall, vi har Line, og vi har Nina, og vi har Walter. Walter trenger vi til å bygge hytte. Du pratet med Walter i dag, var det? Ja. Ja, hva er det? Ja, nei, altså,
Jeg bare ordner opp i noen misforståelser. Ja. Han har grunn til å være som han er, jeg har grunn til å være som jeg er, og så må vi bare tilpasse hverandre og prøve å forstå ikke. Så du overlever han noen dager, liksom? Ja, da, jeg skal klare det. Ja, det er bra. Når jeg satt og tenkte i går liksom, hvem vi skulle velge ut av de tre som vi har valget mellom, så synes jeg den eneste personen ut av de her tre som egentlig har vært ærlig om den saken, om at den har juksa, det er Line. Og hun har sagt fra dagen, får jeg en pakke røyk, så er jeg svak og er bukker under. Mens de andre har bare sagt at vi er blitt lurt. Så jeg synes egentlig at vi skal utelukke Line. Jeg vet ikke om dere er enige. Jeg er helt enig. Jeg er enig i så da står vi mellom Nina og Walter. Ja. Nina. Hvem du syns? Jeg syns også Nina. Ja, da tror jeg vi tre er ganske unisont enige om det. Ja. Og så drøy vi da med å si noe inntil den dagen det gjelder. Takk for praten, jenter. Takk i måte. Sammenslåingen så langt har vært kjempebra. Vi har det veldig fint sammen og begynner å kjenne hverandre litt bedre nå. Og stortrives i hverandres selskap. Det som er mest uvant er at man skal stå på egne bein og ikke være et lag lenger. Men nå går jeg inn med den innstillingen at nå kan jeg ikke være bare snill og grei pike og ikke bare tenke lag, liksom. Nå må man tenke på seg selv, og da må man nødvendigvis være litt ulv i foreklær kanskje også. Ikke bare være snill og grei, for da ryker han ut med en gang antagelig. Ja, det er bare å komme og forsyne seg. Er det to stykker? En til hver. Nei, men er det to ananas? Nei, det er en ananas. Jeg mener, er det en ananas? En ananas? Ja, jeg tenker det er en båt. Mm. Er det Christer? Ja. Ja. Hva er det med hvit, da? Nei, jeg er Christer. Ja. Nå kommer premien, da. Ja. Han har bare noe smått i handa si. En blå t-skjorte, da. Du har funnet en fin t-skjorte. God dagen. God dagen. Håper du har noe fint budskap med deg. Ja, det kommer an på hvordan dere ser det. Kan du begynne med den, da? Ja. Emil. Gamle Nord-flagget. Yes. Nå passer den sikkert litt bedre også. Tusen takk. Det er ikke bare derfor jeg kom hit. Jeg har en overraskelse til dere. Dere kan ta på dere litt ikke-øymessige ting. Hæ? Skal dere bli med meg? Ikke-øymessige. Ja, pynte dere litt, da. Ja! Men hvis dere kjapper dere litt, så hadde det vært supert. Og så tar dere med vannflaskene deres. Det er jo klart. Jeg synes jo dere hadde fortjent en fest, da. Jo, takk. Vær så god. Dere er de ti siste Robinsonerne. Eliten. Ja. Dere har dere virkelig fortjent. Tusen takk. Der skal dere være hele kveld, og dere skal få lov å boltre dere og spise så mye dere bare orker. Ja, det er helt klart. Marte, hun vant kappestriden, og hun skal være toastmaster i dag. Yeah! Dere får med dere litt mat hjem etter kvelden også. Litt hermetikk. Det er luksus. Og så har jeg vært oppe litt tidlig i dag, så har jeg bygd det bålet til dere. Oi! Christer, handyman! Så hvis dere har spist, så kan dere sette dere ut der og ha det litt hyggelig. Da får dere ha en fortreffelig aften. Takk for det! Jeg skal ha toastmasteren sin aften før vi setter. Jeg vet ikke hvor jeg skal starte. Fy fader! Hva har du lyst på? Klare med å oppføre oss sivilisert, eller? Ja! Vi har fått bestikk, ja. Ja, det gjør vi.
Skål for Marte og premien henne. Ja, nydelig. Skål. Hepp, hepp. Hepp, hepp. Bursdagen hennes til helgen. Ja. Skål for tredje dagen. Det her er en bursdags. Og fyrårslaget. Da er det. Da blåser vi. Gå vekk. 27. Nå er vi ikke sultne. Forsvinn. Har alle koset seg? Ja. Er alle mette? Nei. Helt mange. Det begynner å bli. Ja. Begynner å bli. Ja. Maten har smakt godt. Ja. Dette har ikke jeg visst noe om. Så det kom som en veldig stor overraskelse på meg også. Jeg har nå tenkt å fortelle hva premien som jeg vant var. Jeg fikk 6 bilder vist foran meg. Og det begynte med Barry, og det ble avsluttet med Andreas. Min oppgave var å velge én person tilbake i laget. Herregud. Den personen kommer hit i kveld. Håper at dere kan kose dere litt. Det kan vi helt sikkert. Ja. Å, herregud. Så vanskelig du har hatt det. Si det høyt når dere ser deg. Nei, han sitter gjemt bak deg. Han må reise seg opp først. Å, herregud, for en puls. Jeg har sånn puls nå. Herregud, hva skjer? Nå fikk jeg gåshud. Ja, jo. Å, jeg får helt snart. Takk. Nei, så gøy. Thank you. Velkommen tilbake. Takk for det. Ja, vær så god. Nei! Yes! Jeg røyker! Og du må røyke som i kveld. Ja. Det beste av alt. Jeg hørte at det var noen som hadde litt grå, svart, brune tenner. Så jeg skal overlevere en liten gave til Marte. Dele med noen folk her. Så jeg tok den peneste fargen jeg kunne finne. Største tuben. Velkommen skal du være i hvert fall. Thank you. Okay. Ja. Jeg synes vi skal takke kjære Erik for at du tok med deg tannkrem og tannkost og røyk. Skål alle sammen. Skål for at Erik er kommet tilbake. Skål. Velkommen skål. Inn i gruppa. Ja, velkommen. Den hjerteligste velkommen. Det var ikke noe godt. Ja, det her har vært helt himmelsk også. Det er nesten litt som begynner å grine. Ja, vi har spist mye, vi er alle sammen. Det begynte å bli mett nå. Eller, unnskyld, ikke jeg enda, men... Nei, det var ikke kul enn. Spiste 3 skiver, jeg har sett. Det er godt plass her, det er små roper. Akkurat. Jeg var så glad.
skal ha mer røyk, altså. Nei, det er ikke så gøy, altså. Truls, trenger du kald klut? Ja, hva er det her? Truls ser ut som han på siden. Oi, oi, oi. Kom igjen, jeg tror. Nå er jeg oppegående. Hva er det som skjer, folkens? Jeg tåler nok ikke mat. Åh, fettig. Hva er humøret? Fienden går inn i din tid. Under en blodig storm, vi deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket og åpent. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Etter at vi sang den, så vant vi. Yeah! Oi! Wow. Ja, jeg er på gang. Ja, det er bra. Ja, det er... Ja, jeg ser det, for du har så blanke øyne at jeg faktisk kan speile meg herifra. Robinson-ekspedisjonen etter pausen. Hun har gjort noe så dumt som hun aner ikke, tror jeg. For nå er alle skikkelig irritert på. Hva var egentlig det beste i går? Sushi. Vann. Nei, kald øl. Festen i går var helt utrolig bra. Men det var nesten sånn at jeg spiste så mye at jeg ble helt satt ut. Jeg klarte ikke å prate. Jeg fikk så vondt i magen. Ja, skal vi lage noen frokost, eller? Ja. Nei, takk. Vente noen timer, kanskje? Det var fenalår, det var laks, det var ost, det var kylling. Og ananas og melon og maiskolber. Og ikke minst var det iskald hvitvin. Skikkelig god iskald hvitvin. Jeg var veldig glad for å få appelsinsaft, ja. Så det var bare trykket i trynet. I går? Ja. Da angrer jeg som en bikkje om at jeg ikke spiste mer. Jeg fikk ikke ned en flatbrødbit til. Jeg angrer så fælt. Du sommer jo med flatbrød på brystkassa, da. Jeg var helt salig i går. Når Marte først reiste seg opp i går kveld og sa at premien var at hun måtte velge tilbake en av de seks som allerede hadde røkket ut, så satt jeg faktisk og håpet på at det var Linda Camilla som skulle komme. Og så kommer båten nærmere, og så ser vi at det er Erik. Og så tenker jeg, det var litt dumt. For da får vi en gutt til i haneflokken, og da blir det mer konkurranse oss imellom. Hei! Første som får fisk på harekronen! Nei, en bra teknikk. Jeg trenger nå å sette fisk på. Jeg tror det hjalp meg veldig mye at jeg kom inn under de omstendighetene der. Da. Det var lett å bli populær når jeg delte ut tannkrem og tannbørst og røyk, ikke minst. Altså, damene ble helt ville, da. Trøtt, jeg. Trøtt, ja. Sosialt så synes jeg det er bare et pluss at Erik er tilbake, for sørlaget har, eller tidligere sørlaget har til nå vært fire personer. Nå er vi på en måte fem. Nå fungerer jo Erik kjempebra, for nå er han jo mett. Du ser jo, han har jo lagt på seg noen kilo, og nå er han jo i god form. Men det er jo når det røyner på uten mat at han ikke fungerer. Det var jo derfor vi stemte han hjemme også, mot hans vitende vilje. Blir det plass? Blir det plass, Dage? Jeg synes det er helt fint å komme tilbake til de gamle lagkammeratene mine. Jeg har ikke noen vonde følelser og skjønner at de stemte meg ut, for de hadde sine grunner. Da. Som person så er jo han helt herlig. Men han er jo skummel også, for han kan gå langt. Han er jo spennende for jentene her, og Linda er jo allerede litt forelsket igjen, ikke sant?
Hun er jo ikke den skarpeste, det er vel ingen tvil om det. Og nå hadde hun snakket da med Erik om dette med religion, for Linda har funnet ut at hun har en egen religion. Og så hadde de sittet og pratet sammen, så hadde de funnet ut at det var jo buddhismen som Erik da tror på. Og da hadde jo da Linda falt helt ned og sa til meg at endelig har hun møtt en mann hun kan snakke med, så hun var nesten litt forelsket. Og jeg trodde kanskje man fikk seg en sånn på trynet fra Nils, at man kanskje hadde lært, men jeg synes det er litt døft også, for Linda er såpass pen at hun burde vært intelligent. Men historien gjentar seg. Dum og deilig. Og hun, Linda er antageligvis veldig på leting da, etter noe, et eller annet høyere, etter, vet ikke hva. Så hun er helt ute og kjører igjen, ja. Før første individuelle Robinson-kamp, så har man litt sånn rar følelse, fordi det er jo tre av oss på det gamle lag Nord som var så dumme å være med på en juks som var idiotisk. Og da har vi sagt til de tre andre på laget at de fikk avgjøre hvem av oss tre som skulle hjem. Nå vet vi at den som vinner kampen får immunitet, så vi får ikke ta i for hardt i dag da. Det blir vel sånn det blir, tenker jeg. Jeg synes det er urettferdig at en av oss som har juksa skal få immunitet ved å vinne kampen. Så det blir litt rart å være med på en kamp hvor du ikke kan vinne. Vi er nå fremme ved den første Robinson-kampen, hvor deltakerne er samlet som ett lag. Vi skal nå finne ut hva slags kunnskaper deltakerne har om floraen og faunaen her i jungelen. Kunnskapsleken starter med alle deltakerne på toppen av denne trappen. De som svarer riktig får gå et trinn ned, og etter en veldig jevn spørsmålsrunde har tre av deltakerne nådd bakken og er klare for finale. De tre er Erik, Linda og Nina. Her har jeg min nye maskott. Det er en albino-pytonslange på rundt 3 meter. Hvor lang er den lengste pytonslangen i verden? Dere får 3 alternativer. 8 meter, 10 meter eller 12 meter. Da kan dere snu tavlene deres. Riktig svar er B, 10 meter. De eneste flyvende pattedyrene i verden er flaggermusen. Det finnes over 850 nålevende og kjente arter. Den største av dem heter Pteropus vampurus, eller den flyvende hund som den også kalles. Den finnes her i Malaysia. Den har et vingespenn på opp til 170 centimeter, men hva lever den av? Er det A, frukt, B, insekter, eller C, den suger blod fra kveg. Da kan dere snu tavlene. Riktig svar er A, den lever av frukt. Ok, nå har vi kommet fram til siste spørsmål. Nå må dere tenke så det knaker her. Dette her er en leguan i øglefamilien. En av deres fettere lever her på denne øya, nemlig salvatorvaranen. Hvor lang er den største salvatorvaranen man har funnet? Er den A, 2,5 meter, B, 3,5 meter, eller C, 4,5 meter? Svaret er... Dere kan snu tavlene deres først. Riktig svar er B, 3,5 meter. Det betyr at alle har svart riktig, men Linda, du har 1 poeng for lite, så du kan gå og sette deg igjen. Da setter vi i gang med utslagsspørsmålet.
Verdens lengste giftslange er kongekobraen. Voksne individer måler normalt mellom 3,6 og 3,9 meter. Men i 1937 så fanget man et veldig stort eksemplar her i Malaysia. Den slangen ble sendt til London zoologiske hage, hvor den levde inntil et par dager før den andre verdenskrigen utbrøt. Men hvor lang var kongekobraen fra Malaysia da den ble avlivet? Den som kommer nærmest, den er årets første Robinson i år. Da kan dere snu tavlene. Erik, du har svart 5 meter. Nina, 5,2 meter. Det riktige svaret er 5,7 meter. Så det er bare å gratulere, Nina. Du er den første individuelle Robinson-mesteren. Så kan du ta med deg immuniteten tilbake til leiren og kose deg. Grattis! Det var jo litt problematisk at det var Nina som vant, i og med at hun var en av jukserne på Lag Nord. Og Nina var også enig i at en av de tre jukserne på Nord skulle gå med første øyråd. Avtalen var at de skulle ikke vinne i dag, noen av de tre. En av dem skulle ut, og planen var at Nina skulle ut. Så går hun og gjør alt hun kan for å vinne. Og det er så... Hun har gjort noe så dumt som hun aner ikke, tror jeg. For nå er alle skikkelig irritert på. Så nå blir det litt vanskelig for de tre som skal plukke ut en av de tre andre, ikke sant? Når en av dem er immun, det blir jo ikke rettferdig. I og med at vi ble tatt for juksing, og det er tre stykker av oss som var involvert, så hadde vi bestemt at de tre andre på laget skulle bestemme hvordan ting skulle arte seg, og at de tre ikke kunne få stemmer av oss. Og det gamle lag Sør fikk jo da immunitet. I og med at Erik kom tilbake, så var det jo en person vi ikke kjente, som forhåpentligvis ikke hadde immunitet. Da kunne vi eventuelt stemme han hjem, kanskje. Da spurte jeg Erik i dag tidlig om han hadde immunitet, og han sa han hadde ikke det. Og da bestemte jeg meg for at da skulle jeg prøve selv å få immunitet ved å vinne konkurransen. Altså, ikke, jeg skulle gjøre mitt beste, for å si det sånn, og ikke jukse med å svare feil på ting jeg kanskje hadde peiling på. Hun er ikke helt frisk, altså. Jeg kan jo ikke fordra det av meg. Du har teite mennesker, du har veldig teite mennesker, og du har ultrateite mennesker. Og så over der igjen så har du Nina. Du blir igjen her på bekostning av en av de to, og det er ikke rettferdig. Alle dere tre skulle stikke på lik linje. Vi har jo snakket så lite om dette her, hvordan vi skulle forholde oss som eksakt. Det er ikke noe unnskyldning, Nina. Det er ikke det. Nei, i forhold til Erik, mener jeg. Ja. Jeg synes ikke den holder egentlig sånn. Det var faktisk hun vi hadde planlagt å stemme hjem. Samtidig så var det jo litt dårlig gjort overfor de to andre også, som jeg ikke tror ga helt 100% på den konkurransen for å være fair overfor de andre to da. Jeg tror du er en liten luring, Nina. Jeg tror det. Nei. Det som er litt dumt nå, det er jo at Lag Sør vil gjerne vite på forhånd hvem vi kommer til å stemme på før vi starter på øyrådet. Så vi kommer til å si at vi kommer til å stemme på Walter. Og så får vi heller håpe at rettferdigheten seirer og at Nina ryker ut neste gang. Robinson-ekspedisjonen etter pausen. Så lenge de sier at de har lyst til å ta konsekvenser av det de har gjort, da synes jeg de skal stå for det. Det har nå gått 5 dager siden Lag Nord sist satt her oppe i øyrådet. Det har vært sammenslåing, og fra nå skal alle deltakerne møte i hvert eneste øyråd. Det er nå alle mot alle i kampen om å overleve de siste 21 dagene av Robinson-ekspedisjonen. Det er klart for det 7. øyrådet. Velkommen hit. Takk.
Dere 11 som sitter her skal faktisk være med å avgjøre hvem som blir årets Robinson i år. Hvordan føles det inne? Det moro. Kjempegøy. Hva med deg, Walter? Jeg hadde jo håpet på å komme i hvert fall så langt som nå. Men dette er jo et spill og en lek, og jeg har spilt mine kort litt dårlig. Og det får jeg ta konsekvensen av, ganske enkelt. Det er som de andre. Så vi får egentlig, for min del, så er det bare å kjøre i gang, og så får vi spille, og så får vi se hva utfallet blir, og godta det. Det at lag Sør nå har immunitet, og at lag Nord ble tatt for juks, synes du det var rettferdig, Line? Om det var rettferdig? Ja, det er sånn må det bare bli. Og det forholder vi oss til. Therese, du var jo ikke med på dette jukset. Nei. Som føles å få en lagstraff for deg? Uansett så er ikke straff gøy. Og det å skulle velge ut noen, det synes jeg er ille. Jeg har ikke lyst til å sende hjem noen, jeg. Men det, sånn må det bare bli. Så det, ja, jeg synes vi har fått den verste straffa, egentlig, vi som må sende noen hjem. Det er vi som må ta den verste avgjørelsen og ha det på oss senere. Men hvem var det egentlig som bestemte at det skulle være sånn, at en av de tre skulle gå? Var det noe dere ble enige om i fellesskap, eller var det... Det var noe som de tre som ble tatt for juks sa til oss. Og det synes jeg egentlig i seg selv var et veldig reelt forslag. Det er for at det ikke skal gå ut over oss. Ja. I første omgang også. At vi ikke kan bli stemt igjen med en gang. Men at den ene av de da som har juksa går igjen først. Mm. Føler du at alle kortene er lagt på bordet nå, Marte? Nei, jeg føler vel kanskje at det er noen som vet mer enn de vil ut med. Og at noen blir holdt litt bak lyset med vilje. Er dette her noe som er ute av verden etter øyrådet nå? Truls? Nei. Du er ikke ferdig med det? Nei, jeg er ikke det. Jeg synes at de tre, så lenge de sier at de har lyst til å ta konsekvenser av det de har gjort, da synes jeg de skal stå for det. Synes du om det, Nina? Jeg er enig med mye av det som blir sagt. Men det er jo da vi var 10 personer på laget. Altså det forsvarer ikke at vi ikke har tatt den straffen. Vi sa jo at dere må stemme på oss. Vi kan jo ikke stemme på Sør og ikke stemme på de som ikke jukset. Men det har jo kommet til en person til. Det er liksom det jeg vil prate. Så det er ikke at han skal straffes for... Nei, det er nettopp det. Så det er liksom, det er jo ikke, man kan ikke forsvare det. Synes du om at Nina vant, Line? Synes du det var en del av... planen, eller synes du det var litt sånn baklyset? Det var ikke helt det som var planen. Så det var nok litt dumt det, altså. Tror jeg rett og slett vi går til avstemming. Dere kjenner reglene. Dere har ikke lov å stemme på dere selv. Dere har ikke lov å stemme blankt, og det skal stå kun ett navn på lappen. Nå har jo Ine, Tulla, Marte og Truls lykka med lett. Så da slipper de også å bli stemt hjem i dag. Tillit til at Nina har Robinson-statuetten. Så det er ikke så mange å velge mellom. Men det får dere da finne ut av nå. Kan du begynne, Emil? Beklager, Erik. Jeg skulle egentlig ha vært Nina. Du er den siste fra dag når jeg ville sendt ut. Men jeg er nødt til å gjøre det for å bygge litt sympati hos de andre. Det ble bestemt. Erik. På feil om tog. Noen som gruer seg her? Ja. Noen som føler seg sikre på å dra hjem? Da begynner vi.
Erik. Walter. Erik. Walter. Walter. Erik. Sorry. Walter. Erik. Hvis det en til nå, Erik, så blir det med meg. Walter. En hatt. Da det faktisk 5-5. Hvis det står et annet navn enn Erik eller Walter her nå, så blir det omstemming. Bare mellom dere to. Hvis det står Erik eller Walter, så blir en av dere med meg hjem. Det skulle bli så spennende, vet du. Sorry, mate. Nei, it's all game. It's all right. Sing all game. Yes. Hello. Yep. Ja, begynner å bli vant til dette her nå, gitt. To ganger. Kan jeg få lov å si noe før han drar? Det er noen bra ting. Vi tre som skulle velge i dag, følte det veldig urettferdig med Line og Walter, som har vært på øya og spist veldig lite fra begynnelsen av, at det var kun de to som ble stilt over for det valget som vi hadde, og ikke Nina, at ikke hun var med på det. Grunnen til at vi valgte Erik er rett og slett fordi at vi ikke kjenner det godt nok, og at vi følte det som et urettferdig valg hvis vi bare skulle velge mellom Walter og Line. Grunnen til at vi sa til dere andre på Sør at dere skulle velge Walter, det var at vi ikke visste om Erik hadde immunitet, og vi trakk lodd om hvem vi skulle velge hvis han hadde immunitet, og det endte opp med Walter. Derfor sa vi Walter for å være sikre på det, og ikke for å lure noen på noen som helst måte, men for å være på den sikre siden. Og jeg håper dere aksepterer valget vårt, for det har ikke vært lett. Absolutt ikke i det hele tatt, Erik. Nei, bevares også. Jeg hadde ikke regnet med. Nei. Det er alt det har å si. Beklager, Erik. Nei, bevares. Ikke noe hard feelings. Nei, jeg hadde egentlig regnet med dette. Jeg tappte konkurransen i dag, så 5.7, må huske. Sånn er livet. Tulla, jeg vil at du skal gjøre meg en tjeneste. Du kan samle inn lykkeamulettene for meg, så kan du komme opp hit med dem. Takk skal du ha. De her gjelder ikke lenger. Fra nå så er det ikke mer lykkeamulett. Nå er det bare Robinson-statuetten som kan gi dere immunitet. Da må vi, Erik. Ha det bra, Erik. Takk til. Har du forventet at du skulle hjem? Nei, til en viss grad, men jeg fikk beskjed å stemme på Walter, så hadde jeg håpet at det skulle være han og ikke meg, selvfølgelig. Men var det Lag Sør som pratet med deg? Ja, jeg fikk beskjed fra Emil da. Ok. Og så da var det til Lag Sør. Vi introduserer en ny ting i dag også, som heter Den svarte stemmen. Ja. Jeg vil at du skal skrive navnet til den personen som du minst vil at skal vinne Robinson i år. Mm. Og den lappen her. Så kan du putte den opp i urnen etterpå. Okay. Den stemmen den gjelder også som en vanlig stemme i det neste øyrådet. Så da får vi se om den har noe å si.
Tror det. Ok, da går vi til båten. Yes. Robinson-ekspedisjonen neste uke. Jeg skjønner ikke at det var det for det beste, for at jeg sitter med en jævlig vond smak i kjeften. Du kan tenke på hvordan det føltes. Du sitter og venter et helt annet resultat, så bare... Faen, jeg holdt på å si det. Faen, hva er dette for noe? Jeg våkna flere ganger i natt av noen sinnssyke tarmelyder. Det boblet og presset på endetarmen. I det jeg heiste meg ut av myggnettingen, startet tarmskyllingen. Jeg kneip som faen og tusla med små skritt innom en busk for å finne toalettpapir på vei til utedassen. Og i det jeg satte meg på stokken, eksploderte hele rumpa. Det var deilig det!